Det er full forvirring rundt Afrikamesterskapet, og Klopp forbereder seg til kamp mot Newcastle. Her er pausepraten onsdag 15. desember ved Mari Lunde. Onsdag formiddag var preget av full forvirring og rykter rundt det kommende Afrikamesterskapet. Ifølge den franske radiokanalen RMC trues mesterskapet av spredningen av omikron-varianten av koronaviruset. Kanalen hevdet at mesterskapet kan bli avlyst, og at det afrikanske fotballforbundet møtes for å diskutere en løsning. Den egyptiske journalisten Ismail Mahmoud hevdet på Twitter at avgjørelsen allerede var tatt, og at mesterskapet har blitt utsatt på ubestemt tid. Et avlyst mesterskap er nok noe de fleste Liverpool-supporterne håper på, da man risikerer å miste helt sentrale spillere i Mohamed Salah, Sadio Mané og Naby Keita i over en måned dersom mesterskapet går av stabelen. Men den afrikanske sportsjournalisten Sadiq Adams mener opplysningene om en utsettelse eller avlysning er feilaktige. Ifølge Adams har det afrikanske fotballforbundet tilbakevist påstandene. Forvirringen er med andre ord stor, men Adams siterer kommunikasjonssjefen i forbundet, Luck September, som hevder rapportene er falske nyheter. Det meste tyder altså på at turneringen fortsatt vil gå som normalt i januar. Premier League 17. serierunde ble sparket i gang i går da det ble spilt to kamper. Steven Gerrards Aston Villa slo Norwich 2-0, og på Etihad ble det riktig så målrikt. Der tok Manchester City imot Leeds United og vant hele 7-0. Liverpool har hatt klart best målforskjell så langt denne sesongen, men med Citys storeslem spiste de seg inn på Liverpools målforskjell. Liverpools målforskjell er nå på pluss 33 mål, City sin er på pluss 31. Citys seier gjør at de nå ligger 4 poeng foran Liverpool, som møter Newcastle på Anfield torsdag. I forbindelse med den kampen stilte Jørgen Klopp i dag til pressekonferanse. Liverpool har 2-1-målseire bak seg i ligaen etter å ha skåret vanvittig mange mål i kampene før. Hva har forandret seg? But a difference between the Wolves game and the Aston Villa game and the games we played before, when everybody asked us when we had this long streak with scoring more than 2 goals or whatever, is we didn't use the chances. I think we all agree that we could have scored against Wolves more than once and against Aston Villa as well, so which we didn't use. And then that's the kind of patience you always need in football, that you really work really hard, but patient and direct, and as direct as possible until the final whistle, because there's always a chance to score a goal, obviously. And for that you are in a situation that one goal is enough to win a game, you have to defend on your absolute top level, and that's what we have to do as well. Klopp fikk også spørsmål om hva han tenker om Eddie Howe's Newcastle. More possession, more shots on target, more shots in general. So obviously more offensive things. That's it. As you can see that I know Eddie for a long time now as a colleague, and we played against Bournemouth quite frequently, and you can see glimpses of the Bournemouth style. But look, they played now 4-4-2 in majority of the games, but with Bournemouth against us at Anfield when we won 2-1 and they caused us some problems. They played a 4-5-1, so they might consider that these kind of things. But yes, of course, meanwhile Eddie is a few weeks there, and of course you can see his influence. Det var trening på Kirby i går kveld, og treningsbildene kunne avsløre en god nyhet. Curtis Jones er tilbake i trening igjen, 6 uker etter at han ble skadet før hjemmekampen mot Atletico Madrid. Jones skal ha fått en finger i øyet, som altså har satt han ut av spill lenge. Også Roberto Firmino var tilbake på trening, og han er med i vurderingen for morgendagens kamp, kunne Klopp fortelle på pressekonferansen. Divock Origi kunne man ikke se på bildene. Han mistet som kjent lørdagens kamp mot Aston Villa på grunn av smerter i kneet. Harvey Elliott er langtidsskadet, og også Nat Phillips og Adrian sliter med skader. Som forventet blir det fra og med torsdagens kamp mot Newcastle påbudt å kunne vise frem vaksinepass ved inngang til stadion. Alle supportere over 18 år må ha med seg dokumentasjon på at man er fullvaksinert, og det vil bli tatt stikkprøver ved inngangen for å kontrollere at supporterne har dokumentene i orden. Dersom man ikke har vaksinepass, må man kunne legge frem bevis på negativ PCR-test eller hurtigtest, eller bevis på gjennomgått sykdom.
Alle som har kjøpt billett til en kamp på Anfield vil motta et skjema på mail der klubben ber om helseopplysninger. Dette skjemaet må fylles ut og sendes inn senest 4 timer før avspark. Du har lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.